ser bra ut. Da skal vi fortsette med å se litt grann på noen sånne diagramtyper. Nå har dere fått levert inn litt og valgt litt forskjellige diagram, og det skal bli spennende å få se litt på hverandre sine diagram i dag. Å lage diagram, det er bare sånn puttel det for å få det fint i Excel. Men det som er utfordringen her er å velge en diagramtype som passer til de dataene vi har, og en diagramtype som viser det vi ønsker å få fram med dataene våre. Skal vi se. Jeg skal vise dere litt grann eksempel på andre diagramtyper som ikke er disse her vanlige. Vanligst å bruke er stolpediagram, sektordiagram, og linjediagram og punktdiagram. Det er egentlig de som det stort sett går på. Men så er det noen andre diagram her som kan være lure i spesielle tilfeller. Og den øverste er det de kaller for et sånt børsdiagram, fordi at når en, altså data ifra børser, de inneholder en del sånne ting som en ønsker å plotte i et diagram på en spesiell måte, så vi skal se eksempel på det. Jeg tror at jeg hopper rett over på regneark og viser, så skal vi gå tilbake til denne etterpå. Da må vi gjøre sånn. Og så skal vi finne et diagram som viser eksempel på dette. Det er, har lastet ned data ifra Oslo Børs. Det er ikke noe problem å få ned data der ifra i regneark i Excel-format, så jeg har gjort det. Nå er ikke jeg noe økonom, så jeg har ikke så veldig god greie på hva disse dataene er, men jeg har bare plukket ut noen ting som jeg kunne bruke til å illustrere. Så de av dere som er økonomer har sikkert bedre greie på hva dette her er. Men jeg har plukket ut data. Jeg tror dette må gjelde noen forskjellige firma eller selskap. Jeg er ikke helt sikker, men kanskje det. Og så er der oppgir en her høyeste kurs og lågeste kurs, og så oppgir en den kursen som er når børsen lukker, enten en må, jeg tror det var en dag dette gikk på, jeg er ikke helt sikker. Så jeg har kopiert de dataene ut og lagt de hit, for det er de jeg vil bruke. Men jeg har hentet de ifra dette regnearket som jeg har lastet ned fra Oslo Børs. Så da har jeg tre forskjellige data om denne aksjen. Jeg har høyeste kursen i løpet av en dag. Jeg har den lågeste kursen i løpet av en dag. Og jeg har den kursen den hadde når børsen lukket. Altså tre forskjellige tall knyttet opp mot en aksje. Og hvis jeg vil da vise de, så kan jeg bruke et sånt her børsdiagram. Nå har jeg valgt ut ett børsdiagram, men vi skal se hvordan, at det er flere muligheter også her. Så da velger jeg at jeg vil sette inn et diagram. Nå skal vi se her. Da vil jeg ha et av den typen som de kaller for børsdiagram. Og her ser dere at det er flere ulike varianter ut av dette. Men det, når jeg nå holder musepekeren over, så ser du at denne typen diagram, som er den jeg valgte å bruke, den tar utgangspunkt i høyeste kurs, lågeste kurs og lukningskurs. Og det var akkurat de tre tingene jeg hadde plukket ut i mine datakolonner. Men jeg kunne også ha valgt den typen diagram. Nå skal vi se om jeg får der, ja. Og da ser vi at den krever enda mer data. Den vil ha åpningskurs, høyeste kurs, lågeste kurs og lukkingskurs. Så her krever du altså fire kolonner med data. Det hadde ikke jeg ifra akkurat dette så arket her, så derfor valgte jeg den andre. Det her er vel en vanlig sånn type, jeg tror de kaller det for candlelight-diagram. Og disse fargen på denne boksen i midten indikerer vel om lukkingskursen er høyere eller lågere enn den var når den åpner, altså om det har falt i løpet av dagen eller steget. Så her er det tolkninger på det. Disse to andre har ikke noe sånn spesielt
vært borti, men hvis du ønsker å lage et sånt børsdiagram, så ser du at ved å holde musepekeren over, så kan du få se hva data som kreves, sant? Omsetningsvolum, høyeste, lågeste kurs og lukkingskurs på akkurat den typen. Så nå har jeg valgt denne første og satt inn, ja, avbryt, og satt inn et sånt diagram. Se om jeg klarer å dra det opp her. Og da viser han høyeste og lågeste kurs som endene på en loddrett strek, og så er denne lukkingskursen markert med en trekant. I slik som det her da. Og så ser vi de forskjellige aksjene bortover, ja, og kursen oppover da. Det er markert med lågeste, høyeste og lukkingskursen. Så da tenker jeg at i det øyeblikk du har bruk for et sånt diagram, så klarer du å få det til, når du nå er oppmerksom på hvor du skal lete etter det. Er det greit? Ja. Da skal vi lukke den. Jeg skal legge den ut i fronter etter forelesningen, slik at hvis dere vil se mer på den, så går det an å gjøre. Ikke lager det, ikke nødvendig. Så er det flere typer diagram. Et sånt juldiagram, det vet jeg ikke om jeg skal gjøre noe mer med egentlig. Det er en form for sektordiagram, der du lager et hål inn i midten, så det blir som en smultring eller som et hjul. Og så går det an å legge på mer enn en dimensjon med data her, slik at du kan ha flere hjul innover. Men det blir veldig fort rotet, så det kan sikkert være et diagram som i enkelte tilfeller kan være smart. Men du må, altså, når du har mange muligheter, så skal du være litt sånn skeptisk til bruken av det også, for du må passe på at diagrammet får fram det du vil. Det jeg har gjort her er å ta dette sykefraværseksempelet som jeg holdt på med som obligatorisk øving, og så har jeg tatt egenmeldt og legemeldt sykefravær for forskjellige år, tror jeg det, og vist det i et sånt juldiagram. Og da ser en at det kan i hvert fall gi meningsfylt informasjon, kanskje. Jeg prøvde å putte inn mer, og da ble det bare rot og uoversiktlig. Boblediagram hadde jeg lyst til å vise, fordi at sist så vi jo denne her filmen med Hans Rosling, der han egentlig brukte et sånt boblediagram til å illustrere hvordan utviklingen av forskjellige forhold i ulike land i verden, veldig mye knyttet opp mot fattigdom da. Og da ble jeg litt inspirert av det der og tenkte at kanskje vi kan lage sånne boblediagram i Excel, og det kan vi. Men det som han kunne gjøre på den filmen med å få til animasjon og få til å flytte sirklene sine og se hvordan ting forandrer seg over tid, det har jeg ikke fått til i Excel. Men vi skal se litt på et eksempel på et sånt boblediagram. Det er ikke så veldig godt eksempel, men det illustrerer i hvert fall hva slags type data som er egnet til å bli vist i boblediagram. Og det jeg har valgt ut her nå er forskjellige land i verden, og så har jeg funnet data. Det er mange forskjellige nettsted, men en kan gå for å finne sånn her data knyttet opp mot levekår i ulike land. Et sånt nettsted heter globalis.no. Jeg husker ikke helt om det er der jeg har funnet det, men muligens. Og da var en sånn ting som var listet da, det var hvor mange kilo papir en brukte per år i de forskjellige landene. Og her har vi data fra Island, Norge, Singapore, Mexico, Pakistan og Etiopia. Og vi ser at i Norge så er vi på topp her med 170 kilo papir per år. Vi leser aviser og greier som bare det, og i Etiopia så runder dette seg av til null. Og så er det også antall datamaskiner per
per 100 innbyggere. Og da det altså på Island 79, vi kommer bra etter Norge med 73, og 47 i Singapore, og helt ned til da et null, avrundet til null i Etiopia. Og den tredje tingen som jeg plukket ut da, det var antall barn som dør før de ett år per 1000 innbyggere i disse landene. Og der ser vi at det Island og Singapore som helt på bånd, mens Norge med tre ligger også veldig nært her, og så det faktisk Pakistan som har det høyeste tallet der. Og så tenker jeg, hvordan skal jeg illustrere dette? Da trenger jeg egentlig et tredimensjonalt diagram. Så jeg begynte med to dimensjoner og tok papirbruken bortover på første aksen, så tok jeg antall datamaskiner per innbygger på andre aksen, og når jeg skal lage et todimensjonalt diagram, så det et sånt punktdiagram for eksempel som egnet til det. Så her har jeg tegnet dette som et punktdiagram. Men hvis jeg da vil ha med den tredje dimensjonen, så jo, hvis du tenker i rommet, så vil den tredje dimensjonen nå ha vært at jeg laget meg en akse som går rett ut her. Og så kunne jeg for eksempel ha laget søyler her med ulik høyde da, etter hvor mange barn som dør før de ett år. Men det kan jeg jo ikke når skjermen flat. Papir flatt. Så det en gjør da er at en i stedet for lar den tredje dimensjonen bli markert med størrelsen på punktet. Og da får du et sånt da får du et sånt boblediagram hvor de landene som har hvor mange barn dør før de ett år får store bobler. Og de som du har få barn som dør før de ett år får mindre bobler. Så den markerer den tredje dimensjonen med størrelsen på disse boblene. Da. Så det er data der du på en måte har informasjon i det en kan kalle for tre dimensjoner. Da kan et sånt diagram brukes. Men her også må en... Når du skal putte mye informasjon inn i diagrammet, det krever at du er litt forsiktig og ja. Ja, det er to bobler opp. Ja, jeg er helt enig, det blir vanskelig å se. Så det som hadde vært fint her nå var hvis jeg hadde klart å få boblene i forskjellige farger, og jeg skulle også ønske at jeg kunne ha holdt over bobler og fått fram navnet på landet, men det har jeg ikke klart. Om det er mulig, det jeg ga opp før jeg kom så langt. Så, men det går an å prøve, hvis noen av dere er veldig ivrig, så eksperimenterer en med det. Men jeg er helt enig i at her ble den store boblen, det var liksom to land som havnet på samme plassen, og det ble utydelig her da. Ja. Og det er litt av grunnen også til at her må det brukes med forsiktighet, faktisk, for å få fram det en vil. Så var det også noe som heter radardiagram. Og det... har dere kanskje sett, for det er litt sånn i bruk. Der trenger du ikke data i tre dimensjoner. Jeg tenker at et radardiagram, det kan av og til erstatte et søylediagram. Fordi at når du tegner et søylediagram, så har du noen forskjellige sånne kategorier. Det kan være protein, det kan være fett, det kan være karbohydrat, som disse her energigivende næringsstoffene i mat, som dere nå godt kjent med. Og når du skal vise mengden av de i havregryn, for eksempel, så kan du gjøre det ved å tegne et søylediagram. Det går an. Og det kunne jeg også ha gjort i et sånt radardiagram, for dette her ikke... Det ville være meningsløst egentlig her å tegne et linjediagram som viser det samme. For hva betyr denne linjen imellom? Det er jo ingenting mellom fett og karbohydrat. Dette er ikke noen sånn kontinuerlig variabel. Dette er forskjellige ting som vi ser på
ulike ting som finnes i denne maten, og, hvis, og de kunne godt ha vært på hver sin sånn akse i et sånt radardiagram. Så her har jeg valgt ut noen av variablene fra denne spørreundersøkelsen som vi har sett på før. Og det er spørsmål som ikke har noe med hverandre å gjøre. Det er bare spørsmål nummer 10-17 eller et eller annet sånt jeg har valgt ut. Og regnet ut gjennomsnitt ut av svarene på de spørsmålene. Og vise de gjennomsnittene hvordan de varierer i et radardiagram. Men jeg kunne like gjerne ha valgt et stolpediagram. Så her, når en har den typen data, så kan det der av og til bli fint, i hvert fall som variasjon, og det kan også illustrere. Ja. Da har vi sett på disse forskjellige diagramtypene, tror jeg. Og her er greia nå at dere må trene så dere får de til skikkelig. Og det har mange av dere gjort det nå. Den siste typen av diagram, det er det som vi kaller for histogram. Og det, så vidt jeg kan se, så får jeg til å tegne et ordentlig histogram i Excel. Og det er vel egentlig også en diagramtype som ser litt sjeldnere. Fordi at ja, det finnes dataprogram som kan tegne histogram, men det er ikke, blant annet Excel kan den ikke da. Du bruker det når du har klassedelt materiale, og med klassedelt datamateriale så mener vi for eksempel datamateriale av den typen som dere ordnet dere til denne øvingen dere har gjort i dag, der du hadde fra 0 til 500 kilojoule. Så skulle vi ha antall matvarer som hadde så lite energi i 100 gram. Det, jeg husker ikke hvor mange det var, jeg bare skriver noen tall nå. Så hadde vi 500 til 1000, så kom det kanskje 46 der, ikke vet jeg, og så videre nedover. Da har du nedre og øvre klassegrense, og vi kan tenke oss de klassegrensene bortover, eller vi tegner de bortover nå, på første aksen i diagrammet vårt, fra 0 til 500, 1000, 1500, for eksempel bortover sånn. Og i den øvingen dere har gjort, så var bredden på disse klassene, den var lik hele tiden. Men det trengte han jo strengt tatt ikke vore. Vi kunne tatt en klasse her som gikk fra 1000 til 2000, og der var det 12 stykk kanskje, et eller annet. Og da vil det bety at hvis jeg nå skulle tegne inn dette, så kunne jeg tenke meg, ok, da, hvor høy skal denne stolpen her være da? Jo, opp til 52, ikke sant? Så gjør jeg sånn. Så skal denne være 46, det var litt lågere, ja. Og så skulle denne som skulle gå helt bort til 2000 være 12, kanskje. Og så er spørsmålet, ble det riktig? Hva tenker dere? Gir det et visuelt riktig bilde når klassen her er dobbelt så bred? Men jeg bruker samme mål på høyden som jeg gjorde på disse to smale plassene. Blir kanskje ikke helt sånn visuelt rett bilde ut av hvor mange matvarer det var som havnet i denne klassen. Så kanskje siden den klassen er dobbelt så bred, så burde den siste her ha vært halvert. Og det er det vi gjør når vi lager histogram. Da er det altså arealet, så det er arealet som visualiserer mengden. Vi skal se på et eksempel. Ja, og det eksempelet, jeg må bare hente noen data og finne på
Statistisk sentralbyrå masse data. Og her har jeg funnet noe om aldersfordelingen på folk som bor på Svalbard. Og nå valgte jeg menn da. Det var nok så tilfeldig. Og da får jeg vite hvor mange som er 0 år. Sant? Her er det knyttet veldig opp mot før du begynner i barnehagen. 1-5 år, de går i barnehagen. 6-12 år, de går på barnetrinnet på skolen. 13-15 år, ungdomstrinnet. 16-19, videregående skole. 20-44, her har de da delt voksne menn inn i først fra 20-44, og så fra 45-66. Jeg vet ikke hva som er grunnen til at de har skillet akkurat der. Og så er det pensjonister, 67 år eller eldre. Og da kan vi tenke oss, ok, nå skal jeg visualisere disse dataene. Og da kunne vi ha gjort det i et stolpediagram, der jeg bare skriver de forskjellige kategoriene kommer bortover her. 0 år, 1-5, 6-12 og så videre. Og da ser vi at denne 20-44 år er veldig høy. 45-60 ganske høy, men det var liksom, ja, ja, det var en del 6-12-åringer og 1-5. Og mer av de enn disse 13-15. Ja vel, ok, så kan det se ut som det er en veldig sånn stor mengde i den gruppen der, og det er det jo. Men det gir kanskje et riktigere bilde hvis jeg tegner et histogram. Fordi at da får jeg høyden på søylene blir sånn direkte sammenlignbare i forhold til alderen, slik at hvis jeg går inn på 10 år nå, så ser jeg at det er faktisk færre 10-åringer enn det er 15-åringer på Svalbard. Men sånn så det jo slett ikke ut her. Sant? Her var 15-åringene kom mye lågere ut, fordi at klassebredden her er mye smalere enn på barnetrinnene. 7 år på barnetrinnene, bare 3 år på ungdomstrinnene. Skjønner dere opplegget? Ja, det er fint. Så det gir nok et mer korrekt visuelt bilde, fordi at vi har en tendens til å bli lurt når vi ikke ser at størrelsen på disse klassene er forskjellig. Så dere kan jo følge litt med i når dere leser aviser og ser sånne diagram, og se om det å illustrere på denne måten og bruke ulike klassebredder kanskje av og til blir brukt litt for å lure oss, muligens. Men den skal vi være oppmerksom på. Så det en kaller det da for et histogram, et sånt diagram, der arealet ut av søylene, og de skal være inntil hverandre. Og hvis dere husker tilbake på den der lille søte fjellreven, ikke sant, så var det arealet ut av ruter med tegnet rever som markerer mengden av revevalper på det diagrammet der. Så det er på en måte en sånn avart av et histogram. En har tegnet der. Samme prinsipp, at det er arealet som gir oss det visuelle bildet. Så lovte jeg at jeg skulle vise noen sånne eksempel på lureri. Det er et spørsmål om jeg husker det jeg hadde det på jukselappen min da. Jeg har tatt ifra en bok, men denne kom opprinnelig fra Pravda i 1982. Og det, jeg vet ikke helt hva han viser. Det er noen som klarer å lese. Nei. Men i alle fall så er det et eller annet som i 1922 skal være en. Jeg tror vi må tegne litt på tavla igjen. Så skal vi se hvordan dette her blir nå. I 1922 så skulle dette være illustrere en. Og så kommer vi til 1980. Og da har de igjen tegnet en sirkel, og den skal nå illustrere 537. Når du ser et sånt bilde, så tenker jeg at det som gir oss det visuelle inntrykket her, det er arealet ut av den sirkelen. At denne sirkelen her skal være 537 ganger større enn den. Har han større areal? Har han så mange ganger større areal? Tviler på det, ja.
og jeg satt og regnet litt på dette og målte med linjal på arket mitt her og så, og det er på ingen måte 537 ganger større areal. Han hadde vært enormt mye større den sirkelen hvis det hadde stemt. Så det er en måte å lure på. Så hvor det visuelle bildet gir oss egentlig et helt feil bilde ut av utviklingen. Denne, den kommer fra Time Magazine 1979. Da hadde det vært oljekriser på begynnelsen av 70-tallet, ikke sant? Så her hadde oljeprisen skjøtet veldig i været på 70-tallet. Og dette skulle de da illustrere at den har utviklet seg fra $2.41 for et fat i 73 til $13.34 i 79. Og her, den var litt vanskelig å gå inn og måle, fordi de har på en måte lagt et sånt perspektiv i dette. Men jeg gjetter jo på at de har bare tatt høyden på tønner, og sammenlignet med høyden på tønna her. Men hvordan er det med den der store tønna? Er det bare høyden som betyr noe for hvor mye du får opp i en sånn tønna? Det er jo ikke det, sant? For her har du faktisk tre dimensjoner. For det første, så, hvis du tenker på størrelsen på sirkelen på toppen her, ikke sant? Grunnflaten i sylinderen er jo mye større i den enn i denne her. Og når du får en større radius her, så altså, ja, du har en sånn størrelse i areal på grunnflaten som ikke er linær, men den er jo kvadratisk. Og i tillegg så får du da denne økningen i høyde. Så den der tønna, den er alt for stor. Kjempestor i forhold til det den burde ha vært hvis de vil tegne tønner. Så hvis de hadde tegnet tønnene stående etter hverandre på linje, og med samme grunnflate, men ulik høyde, da hadde det blitt rett. Da hadde det blitt et søylediagram. Det hadde vært helt ok. Men når de gjør sånn, og på en måte illustrerer at det her liksom volymet på tønner som skal markere dette, så gir det oss et relativt, ganske mye feil inntrykk. Så har jeg vel egentlig tenkt at vi sånn litt skal forlate det med visualisering knyttet opp mot Excel, men det er ganske vanlig å både i forskning og når en driver med analyse av data og jobbe både med statistikk og med visualisering, og kan gjøre først og sist, det kan variere litt, tror jeg. Ofte så må en i hvert fall tilrettelegge dataene både for å jobbe med statistikk og for å visualisere dem. Og det har jo vi jobbet litt med nå i våre øvinger, med å lage frekvenstabeller for eksempel. Og vi har vasket data og sånn for å tilrettelegge dem for videre analyser. Jeg tror nok ofte at en kanskje begynner med å gjøre litt sånn enkle statistiske analyser med å se på gjennomsnitt, for eksempel, og se om det er store variasjoner i gjennomsnitt. Så gjør en kanskje visualisering i tillegg for å få fram disse endringene tydelig og se hvor en vil analysere mer. Men jeg tenker at i mange tilfeller så er det nødvendig å gå videre med grundigere statistiske analyser. Og det skal vi ikke gjøre i dette kurset da. Det lærer dere av han Halvard Arntzen og han Per Christian Rekdal, hvordan en kan gjøre. Jeg kan vise et eksempel på ting som kan gå galt. Og vi har jo drevet med å lage punktdiagram og lette etter trendlinjer, ikke sant? Da har vi hatt to data om to forskjellige ting. Vi hadde for eksempel fettinnhold i mat,
Og så skulle vi se om det var noen sammenheng mellom det og energiinnhold i mat. Og da, hvis du da hadde en matvare som hadde et antall gram fett, og så plottet du inn sant, antall kilo jul med energi, antall gram fett, så fikk dere noen sånne strek bortover her. Og det så ut å være en fin linje for en del ut av matvarene. Men så var det jo en god del mat som havna nedi her. Nei, skal vi se hvordan ble det? De havna oppi her, ja. Og så var det noe som havna helt borti her omtrent. Så det å bruke sånne punktdiagram, trendlinjer, når du leter etter sammenhenger, det har vi kikket litt på. Ofte så bare tegnen. Her er det tiden som går på første aksen. Og så har jeg tegnet et linjediagram som viser det er aksjepriser på New York-børsen, stiplet der. Aksjepriser på London-børsen her. Og dette er fra 1929, gamle data, funnet det i en gammel bok. Ikke så gammel bok, men ikke noe helt ny bok da. Og de følger hverandre, ikke sant? Og så ser vi igjen at den har også målt styrken i strålingen fra sola i den samme perioden. Og det ser ut til å ha en helt like kurve. Er det noen sammenheng? Helt sikkert ikke, sant? Sånn at det er et eksempel på at når vi driver med sånne trendlinjer og leter etter sammenhenger, det er smart det. Og ofte finner vi også sammenhenger som virkelig er der, men vi må være litt skeptisk. Så dårlig data inn gir dårlig informasjon ut. Det er noe helt sikkert her. Men her er det selvfølgelig en sammenheng når det gjelder denne maten. Fordi at vi vet jo at fett er et av de næringsstoffene som gir oss ganske mye energi. Så hvis det er mye fett i mat, så vil det også være mye energi. Så den er grei. Men så kommer det noen punkt borti her. Og det er selvfølgelig fordi at det er en god del mat som inneholder mye karbohydrat, som også gir oss mye energi, og ikke så mye fett. Så de havner her borte. Typisk sånn brødmat og kornprodukt som havner der. Mens her havner ja, smør og bacon sånt, på den kurven. Jeg kan jo bare da nevne at det finnes mange muligheter i Excel for å gjøre videre dataanalyser. Det er gode muligheter for det. Excel kan gjøre mye, faktisk. Men det er vel også vanlig at når en skal jobbe med data, enten det nå er fra forskning eller andre data som en skal jobbe med, å gjøre ordentlige sånn statistiske analyser på, så bruker en kanskje sånne spesielle statistikkpakker. SPSS, noen som har vært borti? Ja. Har du brukt det i noen fag, eller har du brukt det i annen sammenheng? Jeg har brukt det i survey design. Ja, riktig. Survey design, ja, det høres riktig ut. Og NSD-stat, noen som har vært borti den? Den har vært brukt i bruk en del i videregående skole, så jeg tenkte kanskje noen av dere har vært med å behandle sånn her skolevalg eller noe sånt. Kunne ha vært borte i den, men ja, det finnes flere også, sånne her pakker. Men Excel kan egentlig gjøre ganske mye, så det er ikke, i hvert fall ikke noe dumt å starte med det hvis en ikke har lyst til å hive seg på en sånn pakke. Men var SPSS vanskelig å sette seg inn i? Nei. Ja, men til det du brukte så var det liksom greit å hive seg på. Ja, akkurat. Ja. Kunne du ha overført data fra SPSS til Excel? Og, ja. Ja. Fordi de der dataene som jeg har brukt her nå, de var opprinnelig tastet inn i NSD-stat, og det har han Øyvind da eksportert til Excel. Så det, jeg tror at det går an å mikse. Så om en starter i Excel, så kan en sikkert importere til SPSS også, hvis en vil.
Da skal vi fortsette med å se på pivottabeller. Og da er vi inne i en litt annen verden, for nå skal vi litt tilbake til tallene våre. Og vi skal gjøre litt av det samme som vi har gjort med statistikk når vi jobber med denne her pivottabellen. Å pivotere, så vidt jeg har slått opp, så står det at det betyr det samme som å rotere. Jeg tenker på pivotering som å bytte om, men det er jo en form for rotasjon det også. Så jeg bytter om på ting, og det kan dere ha litt i bakhovet nå, når vi skal til med denne pivottabellen, at det er en spesiell type tabell der du kan bytte om på variablene dine, hvordan du vil ha dem, og på en veldig kjapp måte kan gjøre enormt mye analyser med dataene. Ja, jeg har tatt litt ifra Wikipedia her, da, for en bruker ordet pivotering eller pivot i litt forskjellige sammenhenger. Men til oss da, så er det et verktøy som kan gjøre forskjellige oppsummeringer av dataene våre. Og det kan også gjøre statistiske beregninger til en viss grad. Og det er også muligheter for å få fram sånn diagram direkte ifra pivottabellen. Dukket visst nok opp første gangen i Excel i 1993, så det betyr at det er 20 år siden. Har sikkert blitt forbedret for hver gang det kommer en ny versjon av Excel. Og det er et verktøy som kan gjøre veldig mye, og jeg kan innrømme tvert at jeg har ikke oversikt over alt som er mulig. Men jeg har i hvert fall et eksempel nå som jeg skal vise på hvordan du kan bruke en sånn pivottabell og hva man kan gjøre med den. Og så skal dere få prøve dere fram litt grann her også. Og det kan jo hende noen av dere har erfaring med å bruke, så dere kan tilføye litt grann her også. Når jeg skal begynne å tenke på å forklare, eller før jeg begynner helt med denne pivottabellen, så tenkte jeg at det er noe med dimensjoner her som vi kan godt ha klart for oss. For at en pivottabell skal kunne komme til sin rett, så trenger du egentlig å ha data i tre dimensjoner. Og så spørsmålet om hva betyr det at du har dataen din i tre dimensjoner. Vanligvis så betyr tre dimensjoner i rommet, ikke sant? At du har en dimensjon langs en linje, to dimensjoner er en flate, og når du tegner den tredje dimensjonen, så blir det en kube. Et eksempel på data i tre dimensjoner hadde vi dette boblediagrammet vårt, hvor vi om alle disse landene hadde data i tre dimensjoner. Den ene dimensjonen var hvor mye papir vi bruker. Den andre dimensjonen var hvor mange datamaskiner vi har, og den tredje dimensjonen var hvor mange barn som dør før de er ett år. Og da brukte vi på en måte her i diagrammet vårt, og så tegnet vi disse tre dimensjonene med de to aksene og med disse boblene. I pivottabellen så skal vi jobbe med en tabell, men det er litt misvisende i forhold til dataen i pivottabellen denne her da, men tok han bare med for å anskueliggjøre disse tre dimensjonene, hva det er for noe. Og det eksempelet vi skal bruke nå, det er et eksempel som står i PC-bruk 1. Der er det et sånt bakeri de bruker gjennom hele boka, og det er et bakeri som produserer og selger forskjellige typer bakevarer til en del butikker i Bergens område. De er sikkert oppdiktet, disse butikkerne. Og da skal vi ha lastet ned fra den boka sitt nettsted en fil med noen sånne salgsdata for dette bakeriet, og så skal vi se på hvordan vi kan analysere dem ved hjelp av en sånn pivottabell. Men da er det 2 minutter igjen av timen, så jeg tror vi tar pause, og så starter vi på med det 15:45 og kikker på den pivottabellen.